På Nesodden, Alexander Rybaks hjemkommune, er det Grand Prix-fest i Samfunnshuset i kveld. Der har naboer kommet sammen for å følge finalen som nettopp har startet. Odd Christian Dale, hvordan er stemningen? Stemningen her på Nesodden er svært god. De har drevet på en time nå og varmet opp til dette showet. Samtidig så er de veldig spente, selvsagt. Rundt 400 personer har funnet vegen hit til Samfunnshuset for å følge denne spennende finalen. Alexander Rybak skal inn som nummer 20 av 25, så det enda er god stund igjen. Og Kjell Aril Tiltnes, du er nabo og god venn av Alexander Rybak. Hvordan tror du han har det nå mens han venter på at han skal på bordet? Jeg tror han er rolig og veldig konsentrert, og nå har han jo erfart flere ganger at han leverer når det virkelig gjelder, så jeg tror nok han er trygg på seg selv. Men de sitter nok og terper sammen med dansere og koristen og koreografen. Hvordan tror du han forbereder seg? Nei, de går igjennom den jobben de skal gjøre gang på gang på gang på gang. Og nå tror jeg de bare sitter og samler seg, rett og slett. Tror du han vil vinne i kveld? Jeg er helt sikker på at den vil gjøre det, men selv så tror jeg ikke han er helt overbevist om det. Han er en ganske ydmyk sjel. Det vil vise seg hvordan det går i kveld. Stemningen er i hvert fall god, og det er mange små som får være oppe sent i kveld, selv om det er dagen før nasjonaldagen, og folk skal ut og gå i tog.